Hei alle sammen. Mitt navn er Svein Fanebust. Jeg er administrerende direktør i Coop Norge, Coops fellesorganisasjon. Jeg er svært glad i dag. Jeg er glad for fellesskapet sine vegne. Og det gjelder både Coop sitt fellesskap og det gjelder ICA sitt fellesskap. At vi har funnet sammen, tegnet en avtale som vil gi fordeler til våre ansatte, til våre bedrifter, til våre kunder og til det norske markedet. Fordi at dette vil gi oss, skal vi bruke det fine ordet, synergier, les større innkjøpsmakt, mer effektiv logistikk, etc., etc., i det hele tatt en mer lønnsom og effektiv verdikjede. Vi ser frem til å jobbe med dere. Vi ser frem til å skape en ny og konkurransedyktig enhet som blir nummer to i det norske dagligvaremarkedet, og skal gi mer konkurransekraft, les lavere priser, bedre butikktilbud, større tilstedeværelse ut mot dere nærmeste, nemlig kunderne. Så noen ord til begge organisasjoner, men spesielt til mine kollegaer i Coop. Der er noen endringer i formen. Jeg tenker på at vi får inn en del kollegaer som driver butikker for egen regning, franchisedriften. Og vi får inn nye konsept og hva skal skje fremover, og hvordan vil dette skje. Det skaper sikkert glede og entusiasme, det håper jeg, men det kan også skape en del uro. I det bildet så blir dere 22 000 i Coop og 4000 i ICA Norge våre viktigste ambassadører. Det som jeg og andre gir i pressemeldinger, intervju og videre, blir bare en liten del. De som kundene våre virkelig hører på, det er dere. Så jeg håper dere har den samme gløden, den samme entusiasmen, den samme troen på at dette blir bra, og dere evner å formidle denne til omgivelsene. Jeg tror på dette her. Vi skal ivareta det. Det er noen spørsmål, det er noen usikkerhet, men legg den til sides. Gled dere over det som har skjedd. Vær klar til å møte kunden offensivt, og med det gode budskapet at sammen så kommer vi til å bli enda sterkere, enda bedre, enda mer konkurransemessig. Og med det en stor mulighet for både medarbeidere og kunder å få en bedre butikk. Så lykke til!